Daniel, Simen, og i dag er det Dotspost! Og i dag har vi en pakke fra Unisport. Ja. En liten pakke fra Unisport. Så tusen takk til Unisport for at de sendte oss denne pakka. Ja. Det blir spennende å se hva som er inne. Det blir spennende. Da åpner vi på en side hver, sånn som vi pleier. Sånn. Det var vanskeligere på den siden di. Det var ikke så enkelt i dag. Den satt seg fast. Hva er det her for noe? Så bra pister. Det bare setter seg fast. Da holder jeg en sånn her. Oi. Se her, en t-skjorte hver. Og så fikk vi to t-skjorte her. Nei, du kødder! Er det noe livfull her også? Nei. Hva er det her? Hva er det her? Fett! Kult. Yay! Treningst-skjorte. Ja, det. Er det her også det, eller er det? Det der er en... Ho! Den skal jeg ha på. Tusen hjertelig takk, Unisport. Tusen takk! Det er utrolig kult, for jeg heier på Lippel også, da. Ja, kult med de stripene. Hva synes du om drakta, Simen? Nei, den var dritkul. Jeg vet ikke om det er drakt eller treningsgensi. Overvåkningskamera! Vi har kjøpt et overvåkningskamera til Dasi for å se hvordan har det når vi ikke er hjemme. Og vi kommer også selvfølgelig til å bruke det til andre ting. Det ble kjøpt på Klass Olsson i Kongsberg, faktisk. Så... jeg tenkte å åpne den her nå, og sette opp den, da. Det er papir på ytter her. Det er skikt å ha sånn overvåkningskamera, altså. Det er 720p. Det kobler til en app på mobilen. Det er vanskelig å få opp den her, altså. Sånn. Det er gøy å åpne på, altså. Og så har vi kameraet der. Og så er det stativ her. Sånn USB-er, mikro-USB, sånn som Apple-kabel, sånn her. Setter vi den på stativet. Sånn, da har vi satt den opp. Så må vi hente mobilen sånn at vi kan finne appen. Vi skal gå inn på appen, som da heter TP Camera. Let's go, trykker vi, og så finner vi den enheten. Innstillinger, og så finner du Wi-Fi-en. Du skal... der ja, TP-Link Camera D3. Og så søker den. Og så må vi lage et passord, men det får ikke dere se. Da har vi satt kamera på plass. Sånn ser overvåkningskamera ut. Se på skjermen her nå. Så kan du se hvordan øgler. Har det hele tiden. Og så, vi fikk akkurat den her da, Nin. Dasi-post. Ja. Skal vi åpne den? Ja! Skal vi åpne den, Nin? Ja. Hvis vi ryrer opp i hver vår denne. Ja, vi gjør det sånn i skjeden. Få se. Her vil du lese, eller vise det, hva står det inne der? Sånn ser det ut. Å, kult. Det står, hei Daniel og Simen, dere er de beste utøverne i verden. Det er veldig hyggelig å gjøre. Ja.
Og så spør han om vi kan ha meetup i Tromsø. Ja. Og det er kanskje litt langt unna. Ja, i hvert fall akkurat nå. Men det står i hvert fall han har veldig lyst til å møte oss. Så det får vi sikkert til en gang, vet du. Og så står det hilsen Gabriel. Ja. Så det er veldig hyggelig. Oste pluss pop er lik ostepopp. Det er helt sant. Og så er det en sånn annen robot hvis det er en annen hane, tror jeg. Det var i hvert fall veldig hyggelig. Han spurte også hva telefonnummeret vårt er. Men det kan vi ikke si. Nei. For det er litt privat. Veldig mange som ringer oss, men det er veldig hyggelig. Men det blir kanskje litt mye. Så det, vi kan ikke gi bort nummeret. Det kan vi ikke. Nei. Men det var i hvert fall et veldig hyggelig brev. Tusen takk, Gabriel. Ja. Da er vi ferdig med denne dagens DasiPost-episode. Ja. Så gjerne del med vennene. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dans hjemmefra før, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av Daserne. Så ha det bra! Husk at du kan kjøpe Daniels Himmel-merch på Vipps hvis du søker på Durai Total AS. Og der kan du kjøpe caps, rosa t-skjorter, sorte t-skjorter, genser. Det er masse forskjellige farger. Hvis du har lyst til å kjøpe det der, så er det bare å gjøre det. Ja.